Hei! Jeg heter Henrik Sandvik, og jeg jobber i Sandefjord Næringsforening. Sandefjord ble en storkommune fra 1.1.2017, og vi har mye å by på. Sannsynligvis mye mer enn du er klar over. Byen vår er nok mest kjent som en sommerperle med sjø og skjærgård og strender og båtliv. Men visste du at vi også har et bredt og variert næringsliv? Sandefjord har mange forskjellige og spennende bedrifter, små og store virksomheter innenfor en lang rekke forskjellige bransjer, og det skal vi vise deg nå. Derfor har kameramann Alexander og jeg reist rundt og besøkt 15 lokale bedrifter. Vi har vært på fabrikker, robotlagre, verksteder og byggeplasser. Vi har sett samlebånd, kjøretøy, laboratorier, direktørkontorer, til og med innsiden av en cockpit. Og vi har møtt mennesker, flinke folk i mange forskjellige varianter, stillinger og posisjoner. Dette mangfoldet har blitt til 15 små filmer om næringslivet i Nye Sandefjord. Og hver uke fram til sommeren vil vi presentere en ny bedrift. Noen har du sikkert hørt om, noen har du garantert ikke hørt om, og noen er du kanskje litt mer usikker på. Vi håper i hvert fall at du lærer litt, vi håper du blir nysgjerrig, og vi håper at du får lyst til å vite mye mer. Det gjør du på tenksandefjord.no.